Hei! Nå er vi i mannehulen, som vi kaller det. Her oppe sover Olav. Og her nede sover jeg. Men vi bytter litt på altså. Spørs. Så her leser jeg Donald. Vi har masse lesestoff, masse kule ting. Ikke sant, Olav? Ja, det er de tingene bak mobilen. Du kan kanskje ikke se det, du som ser på, men det er bak her. Der er det. Ja. Ja. Så. iPad her, og så har vi ganske mye lesestoff. Donald, Rotteburger, David Williams, og så Kickers. Toppskårerbladet. Det er ikke mitt, det er hans. Ja, det er mitt. Han som er nørden her. Ja. Det er jeg som er den eneste nørden som liker fotball. Og så er det Donald som barn, som jeg leser litt i. Ja. Så er dette ganske lite, men ja, det går bra. Ja. Koselig. Sånn, nå har vi tatt på oss litt mer klær, og er klare for sterkere omgivelser. Nå er klokka snart klokka 10. Så ja, vi skal være oppe litt langt på natt. Ja, følge mer videoer lenger på natta. Ja. Ok. Snakkes. Ok. Vi er nå i båten. Det er veldig fint. Klokka er 2. Og det var veldig, ikke en veldig bra natt. Vi sov ikke så veldig bra. Det, liksom, bølgene var veldig store, stikk frem og tilbake, frem og tilbake. Jeg falt nesten ut av senga, for vi har jo køysenger. Og det var... Jeg startet dagen med å kaste opp. Så... Nei, det var ikke så gøy. Og... Jeg kastet opp sånn 3 ganger. Og det var ikke noe deilig. Så jeg måtte sitte oppe, og så sovnet jeg sånn klokka 9. Inni senga. Ja, og så nå er klokka 2, ja. Så da leser vi litt Donald. Ja, og litt sånn. Sorry for den lyden der. Det er radioen, fordi at det var et sånt russisk skip som skulle ta olje. Så da skulle det sprenge under vann, og da sa de at vi måtte... Pelle oss vekk. Ja, pelle oss vekk. Dra mer mot nord. Så, og så ringte de for ikke så lenge siden, eller ga oss en sånn mayday-greie på radio. Og så hadde vi kunnet gå nærmere mot kurs, for vi måtte bytte helt kurs. Så ja, det var fint. Skal jeg vise dere radioen? Bare vent litt. I kursen til radar, du er between stemmen 9 og 10. Irriterende, ass.